en ice skater from India. Nobody wants to take it seriously. Men Vishwara Jadeja fra India tar skøytesporten på alvor. 28-åringen har flyttet til Nederland og trener nærmest som en profesjonell. Since I was 5 or 6, I've been roller skating and on a top level since 99. And as an athlete, you always want to be at the Olympics. Han drømmer om å delta i OL, men med indiske rekorder rundt Knut Johansens perser, kuperen som nylig fylte 80 år, så har han mye å hente, også når det gjelder klima. It's cold. It's not freezing here. In the winter it should be cold, not now.